Det ser virkelig bra ut. Du er gammel. Snikker sin på en svindelparty. Ja, det er det jo. Ja. Heisan, søt da. Så fint du var i dag, da. Tusen takk. Ja. Og blod overalt. Nei, du behøver ikke ringe. Det går helt fint. Det er bare en spørsmål i bålet.